Vinje var glupsk etter kunnskap hele livet. Trass i elendig økonomi klarer han, merkelig nok, å skaffe seg den høyeste utdanninga i landet, juridisk embetseksamen. Farvel, hovedstaden. I deg var det best. Der fant jeg deg beste. Der lærer jeg mest. Han fikk seg jo en snodig jobb, da. På sett og vis. Jo, ikke han, da? Så han satt og skrev av. I 1865 så fikk han kopiststilling på benådningskontoret i Justisdepartementet. Og det var, jeg tror at det var en slags fordekt diktalen for ham. Hvis jeg nå skal ta på noe originalt som Åsmund Olavsson Vinje har skrevet, så gjør jeg det nå. Ja. Og dette er brevet til... Ja, si det. Denne pulten er det eneste Vinje hadde med seg fra jobben i Justisdepartementet. Rett av pennen. Ja. For Vinje, som i perioder levde på almisser i Kristiania, et hundeliv, som han selv skriver, kom fastløn godt med. I en slik situasjon ville nok de fleste gått stille i dørene. Men ikke A.O. Vinje. Han glefste litterært etter handa som fødde han. Det vart såleis i grunnen et svensk ministerium som Norge da fikk. Norge vart, som det er sagt, jamvel i sitt indre stell regjerat fra Stockholm. Og det galt, som sagt, å få i stand et ministerium som kunne love å gjennomføre de svenske krav. Og det var mer enn Fredrik Stang, altså statsministeren, tålte. Han hadde hatt Vinje under oppsikt lang tid. Slyngelen, som han kaller han. Og da dette sto på trykk i 24. februar 1868, så måtte Vinje ut på timen omtrent. Og da skrev han, etter det så skrev han dette diktet om pulten min. Hvor godt han hadde hatt det på pulten sin i departementet, og kunne sitte der og tenne på pipa og skrive dikt og skrive på det. Og gjøre helt andre ting enn å jobbe. Ja,